I Norge har vi brukt tre som byggmateriale i generasjoner. Og allerede da Hunton ble startet for snart 130 år siden, var målet klart. Vi skulle lage trefibermaterialer av høyeste kvalitet. Gjennom alle disse årene har vi opplevd både branner og svingende konjunkturer. Utfordringene har tvunget oss til hele tiden å tenke nytt. I dag er Hunton et solid selskap som leverer moderne løsninger til fremtidens bygg. Vår unike erfaring med trefiber har gjort det mulig å utvikle produkter med bedre fukttransport, økt lyddemping og høyere varmelagringskapasitet. Denne erfaringen deler vi mer enn gjerne med våre kunder og samarbeidspartnere. Derfor har vi utviklet Hunton Akademiet, hvor byggmestere, entreprenører og arkitekter inviteres til å lære mer om hvordan våre produkter møter morgendagens tekniske krav og forskrifter. I tillegg får de god innsikt i Hunton-systemet, og hvordan produktene kan settes sammen til solide og miljøvennlige bygg. Våre verdier er alltid med oss. Vi vil være til stede i folks hverdag gjennom å utvikle løsninger som spiller på lag med naturen og setter minimalt fotavtrykk. Nøyaktig hvordan fremtiden vil se ut, er det ingen som vet. Men det vi er helt sikre på, er at kvalitetene til våre unike naturlige løsninger vil bli enda mer etterspurte og verdsatte. Og for å ruste oss til dette, bygger vi ny fabrikk i Norge. Her skal vi produsere morgendagens isolasjon av norske trær. Dette vil gjøre isolasjonen kortreist og enda bedre for miljøet. Naturen har gitt oss mye kunnskap, og nå vil vi gi den tilbake. Derfor skal vi fortsette å lede utviklingen av naturlige og energieffektive byggløsninger, som ikke bare er gunstige i vårt klima, men også for klimaet. Hunton. Av naturen, for naturen.